På valentinsdagen 14. februar I år ble Simon Cowell far for første gang, da kjæresten Lauren fødte sønnen Eric. Nå slikker de nybakte foreldrene sol I Miami. To uker etter fødselen fikk Eric smaken av jetsettlivet, da pappa leide et privatfly og fløy den lille familien til strandparadiset. Eric gått tur langs stranden, badet og kost seg, men Simon har fått kritikk fra folk som mener det var for tidlig å dra på tur med den nyfødte. TV-dommeren har slått tilbake mot kritikken og understreker at han og Lauren ekstremt dedikerte foreldre. Take it.